Ok, så jeg har sett veldig mange youtubere i Amerika som gjør det. Sånn der, jeg går på butikker hvor jeg egentlig ikke shopper på, og så finner de et antrekk der. Ja, det er det vi skal gjøre, så jeg har invitert meg med venninna mi, så skal vi til byen. Under butikker vi hater, finne oss et antrekk. Hei! Hei! Nå er vi på vei inn på Kalmans greie. Du får gå innom i hvert fall tre butikker. De butikkene der våger jeg meg ikke inn på, men jeg skal pushe noe. Vi får se om vi finner noe kult. Jeg skal prøve å gjøre det. Liksom antrekk som jeg ville gått med, så klart. Vi får se hvor lett det blir. Eller vanskelig. Jeg får kanskje ikke lov til å filme i butikkene. Har du funnet deg noe? Det er mye vanskeligere enn jeg trodde. Det var veldig mye smakeligere. Men jeg tenker, hvis jeg skulle valgt da, kanskje denne med en liten cardigan over. Men hva heter du egentlig? Åja, den følger helt. Åja, den er inni. Men hva med et dresset? I rom. Det er denne butikken beste man går til. Men det beste var barneavdelingen her da, egentlig. Egentlig. Men du må ikke si størrelsen din da, fordi det er tydeligvis ikke greit. Den var fin. Nei. Nei, det var, nei, jeg synes ikke det heller. Oi! Liten poncho. Nei, men det er ikke en dritt som har vært. Tenk om vi finner et skikkelig bra antrekk akkurat her da. Ja. Hva er det sånn bunad? Kubis. Du kan jo bruke den her som vanlig t-skjorte eller noe. I want a pony. Du kan, men jeg sier ikke at du må, men det er bare et forslag. kanskje en størrelse mindre? Det var veldig rar sleng på. Helomvending her. Vi går i gutteavdelingen. Litt bedre vibes her. Litt bedre vibes? Ja. Her er det faktisk klær. Ikke noen filler bare. Oi, spennende. Oi, det er spennende. Nei, fy faen. Jeg trodde det var et kjøp. Finner du noe? Det fant jeg tonen gamle da. Fornøyd med det. Fornøyd med det. Spennende, spennende. Ny butikk, nye muligheter. Yes, da er vi gjennom dameavdelingen. Er det det? Nei, det er jo det her da. Men jeg tror jeg har funnet et antrekk. Den. Nei, de har ikke gutteavdelingen her. Jeg tenkte at vi kanskje kan gå på gutteavdelingen. Nå har vi gjort oss klar. På tide å betale og stikke hjem og prøve. Halloi, nå er jeg hjemme fra byen. Åh, la meg bare begynne med å si at det her er det mest forferdelige jeg har gjort, tror jeg. Pint meg gjennom. Altså, det jeg har kommet fra meg føler jeg egentlig ganske bra til å liksom, til at jeg aldri shopper på disse butikkene på grunn av at jeg aldri har noe som jeg vil ha, eller klær min stil, eller hva jeg liker. Men, altså, vi gikk innom de butikkene vi brukte så lang tid, fordi jeg fant ingenting som faktisk kunne bli bra, eller se bra ut. Jeg tenkte sånn, for noen møkkabutikker. Men jeg vet at mange av dere sikkert liker disse butikkene, så no offense mot disse klærne eller ditt og datten. Men det er sånn, det er sykt vanskelig for meg å finne det, fordi jeg ikke har sånn stil i det hele tatt. Men jeg prøvde å finne ut et par ting som jeg likte og som jeg kan bruke. Håper jeg, hvis ikke så vil jeg bytte det her tilbake. Og så vi kan begynne. Den her er helt fin. Jeg har gjort det klart. Jeg tenker at jeg bare hopper inn i klærne, og så bare viser dere klærne på. Dette er sneak peek. Så vi starter med Kapal. Og la meg begynne med at det der er den. Altså, jeg hater den butikken også, men jeg hater den. Jeg har aldri funnet ut noen ting på Kapal i hele mitt liv, og jeg bare er helt sånn, asj, Kapal. Der jeg vokste opp, de hadde én klesbutikk som jeg kunne kjøpe klær på, og det var Kapal. Og de hadde aldri en... De har så mye dårlig der, unnskyld. Men jeg liker ikke Kapal. I mine øyne så er Kapal en kjerringbutikk. Så det jeg kom opp med var jeg ganske stolt av, fordi det var ikke så ille, og jeg tenker sånn, det burde gå. Nå hopper vi inn i det antrekket. Ok, så dette er det første antrekket. Jeg føler meg litt som en bestemor. Men samtidig så... Det er ikke sånn her stopp som er sånn trendy noen dagen, som er sånn... Hey, look at me, I'm a snake. Jeg likte hvertfall veldig godt at vi kan ha strammet med livet her. Ja, den er sikkert kjempefin på sommeren og sånn. Eller hvis du skal i bursdag og du skal liksom pynte deg skikkelig da. Åh, det er så sinnssykt ikke min stil. Det føles ut som at jeg er en jente. Tja, den var... jeg vet ikke helt hva jeg synes. Altså, det sier litt om hvor vanskelig det er å shoppe på Kapal når du faktisk må kjøpe deg kjole. Og når du er en person som aldri bruker kjole, da er det liksom... Den er jo ikke så ille. Det er bare at, når skal jeg bruke den her? Den var ikke så ille, men det er bare sånn jente, og det... It's not my personal style, to be honest. Vi gir det her ternekast, så jeg gir den her 5 av 10. Ternekast 5 av 10? Hvis det skal være ternekast, så vil jeg gi den 3, fordi den var ikke noe ille.
Den er sikkert kjempevakker å bruke på sommeren og når det er høst og liksom bare føler seg fin og vakker i en kjole, men siden jeg ikke er noen kjoleperson, så blir jeg liksom... Faen, hva gjør jeg i den posen her? Neste butikk, egentlig Cubus, men vi fant ikke noen ting der. Altså, for å være en klesbutikk så har de ikke en dritt. Synes ikke det var noe ordentlig i det hele tatt å gå inn der. Så vi fant ikke noe, så vi droppet det. Så da gikk vi heller på Veromoda, og der finner jeg heller aldri noe. For det er litt for classy, og litt for basic, og litt for sånn stil jeg ikke har. Vi gikk innom der, jeg fant faktisk noe som jeg faktisk likte. Let's jump into that outfit! Altså, buksene... er veldig fine. De her er sånn, det er sånne bukser som Tone Damli har laget. Når jeg lagde det her, eller når jeg plukket ut meg det her, så tenkte jeg egentlig ikke så mye. For jeg tenkte sånn, ok, de har ikke en dritt som er liksom sånn affordable til prisen, som jeg vil ha, som jeg vil style med denne buksa her. Og jeg fant bare den nydelige braletten her, som liksom var ganske lang, så det blir på en måte en topp da. Du kan sikkert bruke den som en topp. Jeg synes egentlig den her bralett-toppen var veldig sexy. Den har innlegg i seg. Den er sykt fin. Altså, hva da? Men når jeg lagde det, så tenkte jeg egentlig ikke sånn, ok, sånn her kan jeg gå ute eller noe sånt. Jeg tenkte sånn, ah, det her er mer noen sommerantrekk, sånn at hvis du skal på festival, så kan du gå sånn her. Jeg hadde gått sånn her på festival, jeg kunne faktisk gjort det. Jeg vil ikke anbefale noen til å gå sånn her på skolen. Altså, buksa er dritfett, den likte jeg. Bortsett fra at den er litt sånn spesiell. Men toppen, dritfint å ha under skjorter og sånn, men altså, jeg fant ingenting annet, så jeg måtte bare ha det her, fordi jeg kunne ikke bruke sånn 10 000 kroner på klær eller da. Så sånn her ser det ut da, og så ser buksa sånn her ut. Egentlig så er jeg dritfornøyd med det, fordi buksa kommer jeg til å bruke, og toppen kommer jeg også til å bruke. Toppen her kommer jeg sikkert til å bo i videre. Jeg tykker om det. Dette antrekket får nok 4 av 6 for meg, siden jeg kommer til å bruke begge delene. Og så siste butikk. Altså, vi er på lavbudsjett her. Jeg er norsk youtuber, jeg tjener ikke 100 og helvete eller sånn. Ikke som Emma Chamberlain, som jeg fikk inspirasjon til denne videoen. Jeg er ikke som Liza Koshy, alle de der. Som har masse spenn de bare kan bruke på klær de ikke kommer til å bruke engang. Så, bare så det jeg har sagt. Så da gikk vi på Lindex, og altså den butikken der, det skjer ikke at jeg går inn. Ingen av de har butikken egentlig, men det skjer ikke at jeg går inn på Lindex, med mindre jeg skal ha noe sminke. Bortsett fra at de har ikke de sminkemerkene jeg liker heller, men ja. Der fikk jeg faktisk det jeg vil kalle det beste antrekket faktisk, som jeg synes, mest som jeg kan gå med hvis jeg skal ut på fest, eller på fors eller bursdag eller sånn, så kan jeg gå med det her liksom. Så, dette var mitt mest sånn vintage-ish looking antrekk. Da går vi over til det siste antrekket som jeg er mest fornøyd med. Så, let's jump into that one. Så dette er nok mitt favorittantrekk. Nå er jo braletten som jeg hadde på i stad, men du ser hvor jeg skal. Altså, dette er en nydelig kordfløyelbukse. Vi legger ned og sitter perfekt i midja mi, og i lengden og alt. Og den er lyseblå, kjempefin. Elsker jo kordfløyel. Og så har vi den her skjorta. Men man kan gå sånn her med, tenker jeg, på fest, egentlig. Man kan gå sånn her i en bursdag. Ellers så kan man så klart knappe det hjem, stoppe den ned i buksa sånn her, eller vise litt av braletten sånn, eller åpne den enda mer og gå litt sånn. Altså, denne skjorta her likte jeg veldig godt. Men denne skjorta var dritfin egentlig. Altså, hvor kan jeg finne så her bra klæder på noen steder? Vintershopp her. Og sånn her ser det ut til sammen. Og se på buksene da. Det er dritfine. Så dette må helt klart bli mitt favorittantrekk, fordi altså, hvis jeg pynter meg, så kommer jeg ikke noe lenger enn å bruke en skjorte, en bralett og en eller annen fin bukse under liksom. Jeg kommer ikke lenger enn det. Skjer ikke at jeg går som regel ikke i kjole hvis jeg er bedt i en bursa liksom. Dette var veldig deilig å ha på. Det satt perfekt, og egentlig så imponerte Lindex meg nå. Selv om det var veldig lite fint å finne der. Det jeg fant var awesome. Åh, deilig. Jeg likte det. Jeg likte det faktisk. Dette får faktisk 5 av 6, fordi det var det nærmeste jeg kunne kjøpt selv. Kjempefornøyd faktisk. Og så, det her var egentlig denne videoen. Jeg vet ikke om dere likte den, eller om det var en bra video eller noen ting, men jeg prøver å liksom finne på desperate forslag til hva jeg kan lage videoen, fordi at jeg sitter litt fast noen ganger, så er det sånn, hva skal jeg lage videoen? Så tenkte jeg at det her var en veldig smart idé, og jeg tar ikke kredit for denne videoen. Dette er inspirert av Emma Chamberlain. Så hvis dere likte denne videoen, så gjerne gi en thumbs up, og abonner på kanalen, husk å trykke på bjella, så får dere med hver eneste video. Og ja, vi snakkes egentlig i min neste video. Love you!